Ja, pris Gud. Ja, men det er en underbar sang. Den har velsignet oss mange ganger. Någonstans, blant alle skuggene, står Jesus. Og det er jo nettopp det som er så vanskelig for oss av og til å fatte at han er der likevel. I Jobbs bok så står det at når du sier at du ikke ser meg, sier Herren, så ser jeg deg. Og fører din sak. Er ikke det godt at vi har en sakfører som aldri har tapt en eneste sak? Han fører saken frem til seier. Så takk for sangen. Og takk også for ofre som er samlet inn. Takk skal dere ha alle sammen for dere med å støtte denne tjenesten. Takk til dere der ute som er langt der ute i, hva heter det for noe, Cyberland, der ute i Facebook-land, og som følger med, og som kanskje tenker, når du har hørt et budskap her i dag, at jeg vil være med og støtte den tjenesten, så takk hvis du vipser noen kroner, så blir de brukt til tjenesten, hovedsakelig til misjonen. Det er jo det vi driver. Så takk skal du ha. Jeg har bare lyst til å minne deg om et vers fra salme 134. Det er ikke det jeg skal preke om, men bare i forbindelse med at du er med og støtter Guds sang i denne tiden som vi lever. Som vi driver uten statsstøtte, uten noen subsidier av noen slag, men vi driver en forkynnelse i tro iblant de som lever i tro. Og der står i salme 134 en sang ved festreisene. Det er forresten den siste av sangene ved festreisene. Det er den siste av de sangene som er titulert under festreisene. Så sier han en sang ved festreisene: se, lov Herren, alle dere Herrens tjenere, dere som står i Herrens hus om nettene. Løft deres hender opp til helligdommen og lov Herren. De er ved netten. Den siste sangen, målet er i sikte. De er snart fremme, der som reiser har sitt mål. Han sier, dere som tjener Gud om nettene. Dere som tjener Gud mens de andre sover. Og du som sitter her i formiddag, du er kanskje en av dem som er med og tjener Gud mens så mange har sovnet inn. Men han sier, dere som tjener Gud om nettene, dere skal løfte hendene opp til helligdommen. Der i nattemørket, så tjener du Herren som Anna Farnhalsdatter. Hun vek ikke fra tempelet, står det, men hun tjente Gud med bønn og faste dag og natt. Hvor underbart det er. Så strimer vi også dette møtet, som du forstår. Og denne gangen har vi gjort noen forbedringer. Vi har en som har hjulpet. Så jeg har fått en mikrofon som skal prøve å gjøre lyden noe bedre. Beklager at det har vært litt dårlig noen ganger, men vi håper på å gjøre det bedre. Jeg skal i dag tale fra 2. kongebok, 4. kapittel, om to sørgende mødre, som jeg håper kan være at et sted blant alle sørgende, et sted blant alle skuggene, der står Jesus også i denne beretningen og taler om at han er med når nøden er som størst. Vi står innenfor en helt annen tid, så mange av disse bibelske beretningene kan virke litt fremmede for vår tid. Vi lever jo i en annen dimensjon i tiden på så mange måter, og dette var jo ca. 900-1000 før Kristus, så det dreier seg snart om en 3000 år siden at disse to enkene, disse to sørgende mødrene bodde her. Men ifølge det som Jakob skriver, så levde Elias og sine Elisara, som var i samme sporet, de levde under samme vilkår som oss. De ba til en Gud som svarte på bønnen. Og når alt så håpløst ut, så ba de allikevel. Og sånn er det med oss som er her i dag. Så disse beretningene som står her i disse gamle kongebøkene og krønikabøkene, de er aldeles ikke gitt med samme hensikt som Snorre Sturlasons kongesager, for å gjøre oss en innblikk i historiske ting. Men det er ikke det det dreier seg om, men det er gitt oss et innblikk, så at den Gud som handlet den gang, han er den samme i dag, og han gjør det samme i dag iblant de folk som han elsker, takk og lovpris. Vi skal lese der i det 4. kapittel i 2. kongebok, i det første verset. En kvinne som var hustru til en av profetenes disipler ropte til Elisa og sa: «Din tjener, min mann, er død, og du vet at din tjener fryktet Herren, og nå kommer en som han sto gjeld til og vil ta begge mine sønner til treller.» Så skal vi lese det 20. verset og 21. verset. Og da er vi over i den andre av disse to sørgende mødre, inn i hennes situasjon og hjem. Og han tok ham og bar ham hjem til hans mor, og han satte på hennes kne til om middagen, da døde han. Hun gikk opp og la ham
på den Guds manns seng og lukket etter han og gikk ut. Og så i det 33. verset, så gikk han inn. Det er profeten Elisa som det da står. Så gikk han inn og lukket døren til og bar til Herren. Deretter steg han opp og la seg over barnet med sin munn mot dens munn og sine øyne mot dets øyne og sine hender mot dets hender. Og da han således bøyde seg over barnet, så ble dets legeme varmt. Så stod han opp igjen og gikk en gang frem og tilbake i kammerset. Deretter så steg han opp og ropp og bøyde seg over gutten. Da nøys gutten 7 ganger og slo øynene opp. Da kalte han på Gehasi og sa, kall på den sunamittiske kone. Han kalte på henne, og da hun kom inn, sa han til ham, ta din sønn. Amen. Takk og lov, Gris. Dette er en interessant beretning, disse to sørgende mødre. Og de begge to, de var knyttet til en sterk profettjeneste. Og kanskje kan det virke som, hva er hensikten til å holde seg nær til disse merkverdige profetene, som var den gang som i dag utenfor all vanlig folkeskikk, i hvert fall i den religiøse folkeskikk. De holdt seg til det som Gud ga bare dem å gjøre, og mange ganger det var så det på tvers av mennesker i tanken, at de ble sett på som noen merkverdige mennesker. Denne underlige mannen, sa de om denne profeten. Og sånn kan det alltid være med Herrens folk, det er ikke så lett for verden å forstå seg på. Men her er det altså at når nøden kom, så viste det seg at det beste de hadde investert i gjennom livet, det var å lære forkynnelsen og troen gjennom disse profetenes forkynnelse. Det er en fattig enke som vi møter her i den ytterste nød. Mannen, han var en tjener også av Herren, en profetdisippel, og han er nettopp død, og nå står de altså innenfor en katastrofal familiesplittelse. Først er pappa forsvunnet, først er mannen borte, og så er det at de to sønnene som hun og kona hadde sammen, de skal nå selges på slavemarked. De skal selges til en hissig kreditor. Og det er et blødende morshjerte som roper her, som roper her. På en måte sier hun at min mann, nå er mannen borte. Og ille var det. Men nå, sier hun, nå kommer det en. Som skal ta guttene mine. På en måte hittil har ting gått, slik at man kan leve med det. Hittil har ting gått, slik at man hanskes med det. Men nå kommer det en. Nå møter jeg veggen for alvor, så nå kommer det en som kommer for å ta sønnen med det. Hun har levd gjennom denne gjeldskrisen, inkassoene som har kommet. Hun har levd gjennom dette med inkassokrav nummer 1 og 2 og 3 og 4 og anmeldelse og innmeldelse og alt dette her og møte banksjef og hva som må følge med det. En ting er når de kommer, når du står i gjeld, de kommer og tar bilen, de kommer og tar huset, blir solgt på tvangsauksjoner, eller rike mennesker, de tar pelskåper til kona og selger dem, eller et eller annet. Men her dreier det seg ikke om det. Her dreier det altså om barna. Nå er det barna. Og det er tragisk. Men nå har vi preket om den mange ganger før, skal ikke ta og komme inn på det igjen. Men det er henne som er nummer 2 i denne beretningen, den sørgende kvinne, som vi kaller den sunamittiske kvinne. Hun var forsvunnet. Hun var velstående, står det. Elias gikk inn for å ta inn i hus til en velstående kvinne. Hun hadde ingen materiell nød. Hun visste ingenting om inkassobyråer eller noe sånt. Hun visste ingenting om å stå til oppen og ørene gjeld, sånn som den første. Hun var i en overklasse. Allikevel så var det en liten demper på stemningen i hjemmet. Det var flere ting. Den ene tingen er at hun tilsynelatende var gift med en mann som ikke delte hennes åndelige tro og syn. Mannen var liksom på siden av. Han var sikkert rik og tjente mye penger og tjente på sine aksjer og hva han drev business. Men han var ikke på linje med henne åndelig. Derfor ble det denne kvinnen som på en måte måtte ta ansvar for den åndelige siden i hjemmet. Og mange av dere som lytter til i dag har kanskje vært i og er i den situasjonen at det er du som kvinne, som på tross av alt hva Bibelen sier, at mannen er ditt hode, og det er sant, så er det allikevel du som i mange ting har måttet ta det åndelige ansvaret. For tross all sin rikdom, så var hun barnløs.
Med alle sine penger, som hun kunne kjøpe hva hun ville, av møbler og ting og tang og flotte ting og kunst kanskje til hjemme, så er det en ting du ikke kan kjøpe for penger. Hun var barnløs, så hun hadde ikke barn. Så er det at det er slik at hun, det er jo en lang historie, les den, så får du innblikk i den. Men så får hun et barn gjennom hva Guds inngrep, gjennom profeten førte til, så får hun et barn. Og så er det at barnet som hun fikk, det døde, og det var det jeg leste om, at han døde, han var ute på marka sammen med de andre, kanskje var han 12 år gammel, jeg vet ikke, men rundt om det, og så får han kanskje solstikk der, plutselig så ligger han på bakken, og så tar pappa han og bærer han hjem til mamma. Det var hun som hadde ansvar og kjærligheten kanskje, til han mer enn noen ting og kunne vise dem. Og hun var også den åndelige familien. Så han bærer henne hjem til mamma, og hun tar gutten også og ser på ham, og så dør han i hendene på henne, og så bærer han henne opp på profetens rom. Og det er det som er teksten for meg da, det er denne troeshandling som hun gjorde. Hvor uforklarlig det som er Herren gav denne gutten, og en stund etter så tar han denne gutten, og han dør. Men ikke for å gjøre egentlig noe vondt, men i øyeblikket så kunne hun ikke blant skuggene se Jesus. Men så etter hvert så ser hun at Gud har en hensikt med dette og vil vise meg et virkelig mirakel. Et mirakel som har en profetisk betydning også, som ikke nødvendigvis behøver komme her inn på i dag. Men du vet, er det ikke Jobb som sier det? Herren gav, og Herren tok, og Herrens navn være lovet. Vi kan godt, Herren gav, og Herrens navn er lovet. Men det er ikke bare da vi skal love Herren. Han sier Herren gav, og Herren tok, og Herrens navn være lovet. Det er ikke alltid så lett å forstå Herren. Vi synger vel i en salm noe sånn, hvor underlig er du i alt hva du gjør? Hvem kan dine veier forstå? Eller vi forstår hans veier, ikke fullt ut her, men vi skal forstå hans veier bedre over der. Så det er vanskelig å akseptere at de barna du har, de er til låns, de er ikke dine. De er Herrens, og de er til låns. Og nå er det at Herren, han valgte da, og så la denne gutten dø i første omgang. Vi er bare husholdere, som er husholdere over Herrens mange hånd rikdom, også når det gjelder barna våre. Så er det at noen har lite, og noen har mye. Noen har en høy livsstandard, men en lav levestandard. De har et rikt liv, men de har ikke så mye å rutte med. Andre har en masse stort når det gjelder levestandard, men de har en veldig lav livsstandard. Det er ikke alltid at lykke og glede følger med. Følger med de også eier så mye. Ofte så er det allikevel omvendt. Det er milliardærer som begår selvmord. De er søkka ned i penger. De har alt hva du kan peke på. De kan bare peke på en ting, så har de det. Men allikevel er de bånd og lykkelige, og mange av disse de gjør slutt på sitt liv. Disse to som vi leser om her, de var like i nød. Var uten barn. Den ene hadde ikke fått barn, den andre hadde disse to sønnene. De gjaldt denne verden som de levde i. Og sånn er det at det er mange som roper i sin nød. Disse to kvinnene, de hadde en nød som de bar fremfor Herren. Og det er millioner, det er milliarder i dag i verden som roper i sin nød. Og vi ser det av og på TV-en, for eksempel, når du ser hvordan de strever der nede i flyktningeleire, i Moseleiren og andre leirer, hvordan de strever, det er nød, det er sånn en nød og sånn et skrik og sånn et behov og så mye tårer, at det er ufattelig for oss som bare vasser i rikdom og som kan leve så ovenpå og så på toppen av det hele som vi gjør. Men det ropes også fra milliardærenes hjem. Så finner vi i Bibelen en Hanna som gråter. Hanna gråter. I 1. Samuels bok 1 så finner du Hanna, hun gråter. Men det er ingen som forstår seg egentlig på hennes gråt. Mannen hennes, han prøver også å trøste. Han heter Elkana. Han prøvde å trøste henne. Mens medhustruen Penilla, hun spottet henne. Og når hun da kommer på møte i menigheten, så er det en prest som ikke forstår hennes åndelige situasjon, så han nærmest skjeller henne ut at hun gråter fordi hun er drukket for mye. Og midt imellom alle disse her trykk fra alle kanter, så lever denne Hanna. Inntil hun skjønner at mannen min kan ikke hjelpe meg med, medhustruen kan ikke hjelpe meg, presten har ingenting å bidra med, derfor så det hun utøste sitt hjerte i gråt for Herren.
Og det er jo det, at det er veldig godt å vite om at det er et sted du kan gå med din nød. Det er en som forstår. Bibelens første mirakel, første helbredelsesmirakel, som vi leser om, det er når Abraham ba for Abimeleks hustru, ikke sant? For hun var jo barnløs. Så sier det, vi leser om en Rakel, for eksempel, som gråter, og hun var så leise, for hun sa, gi meg barn, eller så dør jeg. Hun var den flotteste av alle jentene der. Hun var den pene, men hun hadde ingen barn. Den andre Lea, hun fikk fullt av barn, men hun var ikke fullt så vakker. Hun var vakker, Lea. Hun var vakker, Rakel, men barnløse. Det nytter lite å ha alt det ytre i stell når det store behovet ikke allikevel blir fylt opp. Vi finner Rispa, husker du Rispa, som var der i 2. Samuels bok 21, Ajas datter, som de to sønnene hennes, de ble ved en, la meg si, misforståelse, eller ved et justismord, så ble de hengt på muren der, ble hengt og avlivet, og hun fant seg ikke at sønnene mine skal dø for en sånn sak som de overhovedet ikke har noe med å gjøre, men som er på grunn av kongehusets feilberegninger og feildisposisjoner, så hun tok av seg sine sørgeklær, sin sørgekappe, og så la hun det ned på steinen der, la det ned på bakken, og der sitter hun altså og sørger og forlanger at mine to sønner, de skal få en verdig begravelse, de skal ikke som forbrytere huknes ned av galgen og hives i en forbrytergrave, de skal få en verdig begravelse, for de fortjente ikke den straffen som de fikk. Hvor lenge satt Rispa der? Hun satt der i 5 måneder. I 5 måneder sitter hun der med sine enkeklær foran seg. Tenk det, med regn og sol og natt og da sitter hun i 5 måneder og våker over disse to sønnenes like som de skulle kaste i gravene. Og da er det at det rørte hennes pågåenhet i nøden, den rørte enda ved kongehuset, så hun fikk en kongelig begravelse for sine to sønner. Men og Gud, han hører bønnene, og det gjelder for oss at vi står på når det gjelder våre rettigheter innenfor Herren. Denne sunamittiske kvinnen, så det her hun løftet opp sønnen sin og bar han, denne døde sønnen, opp på trappene til Guds vannes takkammer. Og der la hun, står det i 21 verset, der la hun fra seg sin byrde. Dette takkammer, det hadde hun selv bygd og spandert penger på. Hun hadde gitt det seg som offer til Herren og til hans tjener. Og nå er det at dette takkammer står der med denne sengen som hun legger sønnen sin på. Og så er det at noen har lagt han fra seg der, ser på han kanskje, og tenker, ok, hva skal jeg gjøre? Så rir hun og ber mannen og hans tjener, og så saler opp en asseline, og så rir hun over Israelsletten på vei til Karmelfjellet. For der på Karmelfjellet, der vil jeg møte Guds mann. Jeg vil møte Elisa, han som profeterte over meg og min familie, og gav oss denne gutten. Nå vil jeg at han skal fortelle meg hvorfor dette skjer. Og så kommer hun frem til Karmelfjellet, den gamle slagplassen der Elias var i sin tid og kjempet imot frafallet i menigheten. Nå er hun inn på den gamle slagplassen, for Elisa og hans tjener Gehazi, de befinner seg der. Jeg synes det av og til det er underbart å være på de gamle slagplassene og kunne trekke til seg noe av inspirasjonen at her er stedet som Gud åpenbarte seg. Her er vekkelsestedet. Her var det vekkelsesatmosfæren. Her var det så det sto nesten på livet løse. Der 850 prester sto imot den ene Herrens profete. Men Herren svarte med ild fra himmelen. Her står hun nå i all sin nøde fremfor Elisa og Gehazi og roper ut sin nøde prisverre. Her er det ved denne plassen som hun kommer. Her ligger hueskallene på 850 prester. Den er ved bånden av fjellet. Og her er det at hun møter opp og presenterer sin øde pris ved Herrens navn. Så er det Elisa, han sier, ta min stav, sier han til Gehazi, og gå til Sunem. Gå den der, og så legg den på ansiktet. Legg den over ansiktet på den døde gutten. Og Gehazi, han rir av sted. Han har en stav, en slags salveduk, eller hva du skal si. Den har han i handen. Han har noe som han skal gjøre, og han rir av gårde med den staven og kommer frem til å gå rett opp på rommet da, og så legger han staven på den dødes ansiktet, og så er det at han opplever ingenting skjer. Ingenting skjer. Jeg gjør disse, men ingenting skjer. Ja, men har jeg gjort noe galt da? Nei, du har gjort det riktig, men allikevel så skjer altså ingenting.
Man kan stille seg spørsmålet, vi gjør det som er riktig. Vi har en riktig forkynnelse, en riktig lære, vi ber på riktig måte, vi faster, vi driver en menighet på riktig måte. Jo vel, men så skjer det altså ingenting. Så kan man stille seg spørsmålet, hvorfor skjer det ikke noe? Var det noe galt i måten jeg la staven på? Var det noe galt i min oppførsel? Var det et eller annet jeg sa feil? Nei, det var ingenting som Bibelen indikerer at det hadde noe med det å gjøre. Var jeg vantro mens jeg gjorde det? Det står heller ingenting at han var det, men han gjorde det som han var bedt om å gjøre. Det er, og derfor så kan han tenke som så, at jeg har gjort som det ble bedt. Jeg har gjort som profeten sa jeg skulle gjøre, men ingenting skjedde. Jeg er fri for skyld, for jeg har gjort det profeten sa, og ingenting skjedde. Og sånn er det med oss, vi sitter her i formiddag, og hundrevis inspirerer meg, som ikke sitter her, men som sitter der ute i Facebook-landet, ser du. Og det inspirerer meg, og vi og tenker på, vi har gjort det, sånn som Herren sa. Gå ut i all verden og forkynne evangeliet. Jeg har vært i over 30 land og forkynt evangeliet. Jeg har vært på de forskjellige kontinentene, forkynt evangeliet. Jeg har brukt over 60 år av min tid på å forkynne evangeliet. Gå ut og forkynne evangeliet, ok? Men kan du da si det skjedde noe overalt? Ja, det vet jo ikke jeg. Herren alene vet hva som skjer. Men mange ganger så må man si, det var mye skrik og lite ull, for å si det sånn. Det var mye innsats og lite utsats, lite utbytte. Så det må man bare erkjenne. Vi gikk ut og vi gjorde det som Herren sa. Gutten Gehazi, han måtte innrømme, hør her, jeg la denne staven rett over ansiktet på han, men han blunket ikke. Han la den rett over, han ga ikke et hikst, han ga ikke et inget amen, inget halleluja, inget abba fader. Sånn som når du preker i mange menigheter, så kan du legge staven, ikke et hikst av tegn til liv. Men sånn er det ikke med dere her. Dere priser Gud, så jeg nesten ikke kan høre min egen stemme. Men takk for det. Takk og lov og pris. Men her er det altså at vi følte oppdraget. Vi forkynte evangeliet. Vi la hendene på de syke, men det skjedde ikke noe. Vi drev ut ondånder, men de kom ikke ut. Her er det vi møter denne sørgelige tingen her. Vi salva de syke, vi var eldstebrødre. Vi syklet rundt med salveflasker som i gamle dager, og vi bilte rundt sånn som i vår tid med salveflasker. Men det skjedde ikke det som vi hadde forventet. Er det ikke sånn det er? Det er jo sånn med denne gutten her, rapporten står her i Bibelen, og den står ikke her uten grunn. Det står for å fortelle oss hva kanskje noe av grunnen var til at det ikke skjedde. Ofte så må vi si som Jesus sa, da de kom tilbake, de skulle innby folk til bryllupet, vet du, så sa de, vi har gjort som du bød. Men det var få som tok imot innbydelsen. Det er ennå rom. Ja da, vi ba, men vi fikk ikke. Vi banket på, men det var ingen som lukket opp. Vi lette, men fant ikke en ting. Det er dessverre sånn. Vi får erkjenne det, at det av og til så kan det jo være sånn. Ja, men du er så negativ i form av det. Nei, for ikke være negativ, for vi har sett og hørt mange ting, vi har bedt og fått mange ting, vi har lett og funnet mange ting, og vi har banket på, og vi har blitt åpnet opp for. Men det er områder som allikevel vi kan undre oss, hvorfor ser det ikke sånn som vi hadde forventet? Det er alt for sjelden at vi opplever, som i Lukas til 10. kapittel, at disiplene kom glade tilbake etter at Jesus hadde sendt dem ut, vet du. Så kom de til glade tilbake. Hvorfor var de så glade? Jesus sa, skjedde det som jeg sa de skulle gjøre? De skulle rense spedalske, de skulle vekke opp døde, de skulle forkynne evangeliet for de fattige, de skulle helbrede de syke. Skjedde det? Ja, vi skjedde det. Og enda mer skjedde det, enda de urene åndene var slid i ditt navn. Så det skjedde mer enn det du egentlig bare som må gjøre. Men alt for ofte er det likevel sånn som med Gehazi, at resultatet stod ikke i forhold til det som han hadde forventet. Derfor så kom han nedslått og frustrert tilbake igjen, og sa at gutten blunket ikke på et øye. Det var ingenting som skjedde. Så jeg snakker om hvor lå feilen da her. Alt var jo i samsvar med oppdraget, så hvor kunne da i all videre verden feilen ligge? Det å være et vitne, det er en merkverdig ting. Og det er vi alle sammen, vittner på en eller annen måte, om du ikke akkurat er på full tid, og predikant, og doktor til ånd, eller hva du måtte være, det er ikke det. Men hva forventer Herren av et av sine vittner? Som han har gitt en stav å gå ut med. Hva forventer han av de som han har gitt et oppdrag? De som han har gitt et ord? Hva forventer han?
Hvor mye skal vi engasjere oss av oss selv i oppdraget? Og det er det jeg prøver også å si her i form da. Hvor mye skal vi engasjere? Når du ser denne kvinnen, hun hadde lagt sin døde sønn på profetens seng. Og profeten kommer da inn der, etter at Gehazi hadde gått slukøret hjem igjen og avlagt den negative rapporten. Ikke en ting skjedde i møtet mitt. Så er det at profeten selv reiser ut, og så ser han hva kona har gjort, og har lagt et lik i senga hans. Som han ser, altså, det er hvor han, det er det rom, som var hans private hybel, eller private, som den synamittiske kona og mannen, hadde bygd for denne profeten. Nå ligger det for hjelpe ved meg et lik i senga. Så når jeg skal hjem og legge meg trøtt etter å reise, og kommer inn og åpner døra, så ligger det et lik i senga. Jeg kan altså ikke få sove så lenge det er et lik i senga. Det er jo det som vi møter her, hvis du forstår hva jeg prøver å si her, at det ligger et lik i senga. Ja, på min seng, på min hvileplass, på min reserverte plass, for min egen komfort, der ligger det for hjelp med et lik. Ja, et lik som er plassert av en desperat mamma. Det er jo det som vi finner her. Ja, et lik hindrer meg i å hvile. Har du noen gang opplevd det? At problemet med tjenesten kommer så nær dine egne private behov, at det hindrer deg i å gjøre det du aller mest av alt ville. Det var forhvile litt, å slappe av, å komme deg igjen, å være et menneske som trenger virkelig litt omsorg for seg selv og for omsorg av andre. Ja, men møter vi noen døde? Er det noen som har båret noe lik opp i senga di? Nei, det er kanskje ikke akkurat det på den måten der, her i Norge i 2020, det er vel ikke det? Allikevel så sier Efeserbrevet 2, også dere som var døde i deres synder og overtredelser, har han gjort levende. Så vår oppgave som vitner, det er å stå ansikt til ansikt med døde mennesker. Med døde mennesker. Dere som var døde, slik er vår situasjon. Vi møter mennesker som er døde i synder og overtredelser. Ja, bryr vi oss om det, at de er døde? Ja, til en viss grad, som Gehazi. Til en viss grad. Ja, til en viss grad. Ja, jeg bryr meg så mye som det dreier seg om å gjøre sånn med denne staven her. Og når jeg har gjort det med den staven der, så er min omsorg fordi den er ferdig. Da trenger jeg ikke gjøre noe mer, for det er akkurat det som det dreier seg om. Bare gjør den lille enkle handlingen og legg den staven på der, legg den salveduggen på, hell litt olje i hupen, eller et eller annet sånt. Bare sånn en enkel ting som ikke koster så mye. Så er det altså at man føler kanskje at det er nok. Men over disse lika som er der ute i verden, de som er døde i sine synder og overtredelser, det er ikke så lett å få tag i de og vekke de opp, for over deres døde sjeler, der våker høvdingen over luftens makter. Det er noen som er virksom. Den virksom i vantros barn. Han sier, det er som var døde. Så det er, du blir overvåket, de der ute er overvåket. Det er ikke så lett å bare gå og vekke dem opp og si, stopp, Lazarus, kom ut. Jairus datter, kom deg på beina. Det er krefter som binder. Og for å løse mennesker ut fra disse kreftene, så trengs det noe mer enn en teknisk riktig oppførsel. Trengs noe mer enn en teologisk riktig punkt 1, punkt 2, punkt 3. Det må en nød som ligger der dypt inn i hjertet. Og det er det som vi møter hos gamle profeten her. Pris og ære. Ja da. Så her er det dette under, at et menneske kan bli vekt til livet. Hvilket under det er. Hvilket under det er. Er det noen døde i verden i dag? Ja, det er ca. 8 milliarder døde mennesker. Det er 7,9 milliarder døde mennesker. Bare i Norge er det 5,2 milliarder, millioner mennesker, som de aller fleste er døde, og har ingen greie på livet til Gud. Ja, så kan du vel bare gå ut opp og ned gata og vekke de opp da. Ja, men vi har jo prøvd på noen gatemøter, har vi ikke det? Vi har prøvd på noen teltemøter, vi har prøvd på noen kampanjer, vi har prøvd å leie noen danseklubbhus og noen grendehus og noen folkeshus og noen, hva det måtte være, vi har jo prøvd på det. Og noen, heldigvis, har vi fått sett, en og annen som har kommet ut av døden. Ja,
Blant disse i Norge, blant disse som er i Norge, 5,2 eller 3 millioner mennesker bor i Norge, er det ikke det? Blant dem er kanskje din, en datter som du har. En sønn, sånn som denne synamittiske kvinnen. Kanskje en sønn av dine der. En datter av deg, en far, en mor. En tante, en onkel. En arbeidskamrat. Forstår du? De er kanskje blant dem. Ja. Ja vel. Kanskje ektefellen din er der. Ja, hvem vet. Blant disse så er det altså et oppdrag om å forkynne evangeliet. Så er det at vi kjenner det ropet. Vi kjenner det ropet som denne synamittiske kvinne kjente i sitt hjerte. En trang. Jeg må til gudsmannen. Ja, men det er jo møter overalt. Det er jo misjonshus og bedehus og kirker med det ene spiret lengre og tåpligere enn det andre. De strekker seg med tårnet sitt så langt de kan imot himmelen. Men de har ingen hjelp å gi. Nei, så er spørsmålet, har vi som sitter her, har jeg noen hjelp å gi? Ja. Du ser det ligger, og det er det som er nøden, som er i den beretningen, så som jeg kan se det, at det er en som ligger død. Og jeg kan ikke hvile før det er skjedd noe med det mennesket. Jeg har en sønn, jeg har en datter, jeg har en ektefelle, jeg har noen som står meg der. Og jeg kan ikke hvile før at det har skjedd noe med det mennesket. Paulus kom til disse byene, og han var sendt av Gud, ånden leder han til å gå inn til disse stedene. Og Herren sa, her i denne byen har jeg mange. Det er mange som hører meg til. Hvor lenge var Paulus der? Inntil han kunne si mission completed, inntil han kunne si, nå har jeg vært her i Efesus i 3,5 år, nå har jeg vekt opp de som lå på min seng. Siden gjennom årtusener så kom det nye der i Efesus, som ikke lå under Paulus seng. Det er mennesker som ligger på din og min seng, som ikke lå, jeg så just boka her om Hans Nilsen Hauge, det er mennesker som lå der når han reiste rundt fra land til landsdel til landsdel og forkynte evangeliet, som han forkynte det, men han lever ikke da. Det er mennesker i Norge da, hvem seng ligger de på? Hvis de ligger på noen seng, så må det være på din og min seng. Og Paulus dro ikke videre før han hadde fullført sitt oppdrag. Og det er noe med det som ligger med på hjertet å si. Paulus, han, Johannes, han kom, han var på Patmos, og der på Patmos så kommer Jesus og taler til ham. Jesus taler til ham om 7 menighetstider. Og det forteller meg at Guds øye gransker. Og den gangen så var det geografiske menigheter, men i profetisk forstand, i tidsdispensasjoner, så var det menigheter som også figurerer i dag av sin art. Og der er det at ånden åpenbarer for Johannes. Det er Jesus som åpenbarer det, at han ransager eldstebrødrenes arbeid. Han ransager apostlenes arbeid, profetenes arbeid, evangelistenes arbeid, og så videre. Og Johannes lytter spent. Hva har Gud å si om mitt arbeid? For i noen av disse kirkene som han nevner opp, har jeg også reist som apostel. Han hadde også vært der, forstår du. Han hadde vært der og tenker, nå skriv til menigheten i Sardes. Ja, hva skal jeg skrive til den? Jeg har jo vært der og prekt, Gud. Jeg har jo vært der, jeg også. Jeg var jo apostel. Hva skal jeg skrive? Du skal skrive, du har navnet på leve, men du er død. Du er en menighet som, fordi folk har ikke åndsbedømmelse, og har ikke greie på forskjellen mellom liv og død, så sier de at du har navnet på leve. Som så mange da, det er jo levende menighet, det er jo veldig mange møter, folk går ut og inn, og de har de beste kor i bygda, de mest høyst gasserte, hva skal vi si, høyst lønnede pastorene i hele området, så det må jo være en levende menighet. De har jo stevner og konferanser, de har egne kvinneseminarer, og de har jo alle mulige ting. Det er en levende menighet. Og hvert eneste år så er eldstebrønnen oppe med sin lille boks med gullmaling, som de frisker opp navnet på menigheten, Philadelphia, Broderkjell, eller Sardes, hva skal jeg si, Sion, Betel, Guds hus, Betlehem, Guds brødboks.
Altså, det er jo lett nok å ha navnet vårt elever, for det er jo friske opp gullmalinger på menighetssiltet. Men det er noe helt annet at Herren kommer inn og skaper liv. Så her er det at virkeligheten, du har navnet vårt elever. Hva betyr det? Det betyr virkeligheten er en annen enn folkets oppfatning. Og det gjelder ikke bare menigheten i Sardes, at i Åpenbaringen 3. kapittel, 2. kapittel, men det gjelder deg og meg som sitter her. Er folks virkelighetsoppfatning av deg riktig? Du har navn av. Jo, det, de han er med, og den er med, og hun er med i den menigheten. Ja da. Så sier han, du må styrke de som er på vei til å dø. Ja, dødskreftene, sier Gud til ham. Dødskreftene har begynt å få tak i den menigheten. De er ikke helt steindøde enda, men de er på vei til å dø. De er på vei til å dø. Det er noen ting i sangene som forteller de er på vei til å dø. Det er ikke den ånden og salvelsen og gnisten og gløden i det som det skulle være. De ber sine bønner, og de kan holde hele foredrag, teologiske foredrag i teologi gjennom sine bønner. De kan sitere halve Bibelen, men det er allikevel noe som viser at de er på vei til å dø. For det er ikke noe liv i det. De preker, og de kan mer oratoriske kunstnerspring enn noen. De kan alt mulig som har med fremførelser og homiletikk og alt som har med preken der å gjøre. Alt det kan de, men allikevel så er de på vei til. Det er et eller annet i menigheten. Det er ikke sånn som vitner om liv. Det er ikke sånn at det er et Abba-fader som kommer fra hjertet. Det er ikke et halleluja, et takk og lov. Det er ikke sånn at de synger og leker yndig for Herren i sine hjerter, og så videre. Det er forsvunnet. Men det var det de spurte gamle, han som alltid var gammel, Sverre Kornmo. Han ble alltid kalt gamle. Men de spurte han, hva er du savner mest av sånn som det var i vekkelsens tid da du var med fra børjan? Han sa, jeg savner det spontane. Jeg savner spontaniteten. At det er noen som tenner på noe. Pris til Herren. Ja. Så dødens krefter var kommet inn. Og i stedet for livet, så var de blitt sånn opptrekkbare roboter eller batteridrevne pastorer. Sånn Duracell-folk på plattformen. Det hadde de. Ja da. Så styrk de som er på vei til å dø. Gå imot disse dødens krefter med styrke. Styrk de! Og det kan man kjøre ut om man selv har en styrke. Styrk de, sier han, som er på vei til å dø. Ja. For dødens krefter var kommet inn i det som skulle være den levende Guds menighet. Sannhetens støtte og grunnvoll. Takk og lov, pris. Ja da, så er det Gehazi, han handler etter ordet, men ingenting skjer. Så står det i vers 32, da Elias kom til huset, fikk han se at gutten lå død på hans seng. Jeg så ikke Gehazi det. Jo, men han så ikke det som Elias så. Gehazi så også gutten ligge død, men han så ikke at gutten lå død på hans seng, forstår du? Det var det som var den store forskjellen. Han så at denne gutten, den ligger ikke på min seng. Den hindrer ikke meg å hvile. Den hindrer ikke meg i å få den komforten som jeg vil. Han beslager ikke mine luksusgjenstander og hva jeg trenger for å ha det på den beste måten. Men det gjorde profeten. Han så han lå død på hans seng. Han så noe som Gehazi ikke så. Gehazi så på en måte, han ligger der, men det er ikke mitt ansvar. Det er mitt ansvar å utføre den tekniske siden av saken, men ellers så ligger han der ikke på mitt ansvar. Og så står det om profeten at han innenfor denne realiteten, at han ligger på min seng, så står det han stengte døra, og så gikk han inn og ba til Gud. Det er så ingenting om at Gehazi ba. Han hadde ikke noe behov for bønn i situasjonen. Han var bare en teknisk, jeg har utført punkt 1 og punkt 2 og så videre. Men her ser vi at Elisa, han gikk inn og ba. Ja, ja takk og lov, pris. Så står det her at Elisa, han bøyde sine kne.
Han stengte døra. Men når det er situasjoner i din og min tjeneste som ikke er offentlig. Det er situasjoner hvor du ikke hele tiden må spille på det offentlige registret. Hvor du hele tiden må være en showman. For her er det nemlig at du møter Elisa. Det er bare tre stykker i rommet. Det er han og Herren og like. Og det var jo et herlig lite fellesmøte det da. De er her. Så sier han Gud, nå går jeg ned på mine kne. Nå gjør jeg det som jeg må gjøre, og jeg kommer ikke til å lukke opp døra og gå ut igjen før like står opp. Han har altså noe som ligger på sitt hjerte mer enn noen ting. Så er det at vi opplever at vi låser opp døra igjen og bare sier, Gud, bare beklager, det er ikke alltid det skjer, vet du. Gud er jo god, og han er den samme, og han elsker alle, men det er ikke alltid det skjer. Så det er jo ikke han, så Elisa. Men det er nemlig noe som står i Bibelen, er det ikke Jesus selv som sier det? Når du ber, så gå inn i ditt lønnkammer, lukk din dør. Lukk din dør. Det er en hemmelighet i at saken dreier seg ikke om andre mennesker, men det dreier seg om deg, Gud, og meg, og problemet. Gå inn i ditt lønnkammer, lukk din dør, og be til din fader som ser i lønndom. Hvor ofte er det at vi gjør som Elias da, når han var på Karmelfjellet, han ba 7 ganger. Vi hadde jo gitt opp etter 1, 2, 3, toppen. Men 7 ganger ba han. Til slutt så han noe som du må nesten ha åndelig forstørrelsesglass for å se. En liten sky som steg opp av havet. Ja, vi vil gjerne, og nå sier ikke jeg det pinsedaget, at du må be i 7 dager for å bli døpt i ånden. Men allikevel, så leser vi om disse Jesus hadde sagt de skulle gå opp på salen der. Og så er det at de var der i 10 dager, er det ikke, og bar til Gud og søkte Gud, ikke bare der, men de søkte Gud i 10 dager. Det er at vi leser i sånn en automatisert tid, hvor det er bare å trykke på knapper. Det er bare å trykke på knapper. Så ser vi de døde. Eller ser vi de ikke? Det er ikke så lett å se verstlige mennesker der som døde. Det er jo... Det ser som han Fingalt Olsen, han rører jo på seg. Altså, det er jo et eller annet med det. Nå tror ikke vi på noe helvete, med helvetes død og lyse luer og skjærse og alt mulig som de religiøse har malt frem. Tror ikke på det. Tro på at Gud utsletter de som ikke gjør han til. Det har ikke noe med hans evighet å gjøre i alle fall. Han har ikke gitt dem det evige liv. Men vi må allikevel se på mennesker rundt omkring. Som der er noen som er vårt oppdrag å bringe liv til. Elisa gikk ikke inn i hvert eneste hjem hvor det lå en død og vekte opp. Men her var noen som lå på hans seng. Og vi må se, den ligger ikke på eldstebrødrens seng, den ligger ikke på naboens seng, den ligger på min seng. Den ligger ikke på det offentlige NAVs seng, men den ligger på min seng. Ja. Den ligger på min seng, det betyr, det ligger på mitt hjerte. Det ligger innom mitt område og gjør noe med dem. Og du vil forgå, om ikke de står opp. Du vil miste søvnen. Hvis ikke de står opp. Forstår du det? Jeg bare setter litt på spissen for at du skal gripe det, og det gjør du. Pris være. For denne gutten her, det er min mirakelsønn. Det var den sunamittiske kvinne som fikk han, men han er et resultat av min tjeneste. Jeg lar ikke det som et resultat av min tjeneste gå til grunne. Fordi om en Gehazi gir seg så fort. Fordi om hjelpepastoren gir seg, så gir jeg meg ikke så fort på det. Gehazi, han var ikke far til gutten. Han hadde ikke født ham gjennom sin forkynnelse. Og jeg merker veldig godt forskjell på de som er født gjennom en forkynnelse. Da merker du at du har et spesielt ansvar for det. Et spesielt ansvar for det. Ja. Så de som du har profetert frem, de som du har forkynt frem, de som du har bedt frem, de som du har med kjærlig omsorg fostret frem, de kjenner du. De ligger på min seng. Og det er det som jeg lå på med det til å si til det her. Vi
sånne mennesker. Jeg har møtt mennesker som bare, også til og med pastorer selvsagt, og jeg håper ikke at jeg en av dem. Da må jeg i tilfellet tale til meg selv også, at vi har sett mennesker som er bare fornøyd med sånne holdigongmøter, som de sier på nynorsk. Holdigongmøter, altså bare hold i gang, bare hold det gående. Men sånne mennesker som er som Rakel, gi meg barn, eller så dør jeg. Det er det som vi møter her. Takk og lov, pris. Som bærer nød. Jeg møtte disse predikantene. Nå skal jeg ikke, skal du til å dømme dem? Nei, jeg skal jo alldeles ikke det. Men man møtte disse her som liksom, ja, uff, nå kommer det visst et budskap til i tunge. Nå trodde vi, vi har jo planer til å gå ut og spise etter møte. Vi skal jo på den restauranten og spise, eller vi skal ut og bovle, eller vi skal et eller annet og sånn, forstår du. Vi skal hjemme, vi skal surfe på nettet, og vi skal spille alle med oss TV-spill, og så skal vi gjøre alt dette her. Så skal vi leke med mobiltelefonene, så vi kan ikke ha så lange møter. Sjelen ligger dem overhovedet ikke på hjertet. Det er bare en vanlig jobb. Så hvis det møtet skal være lengre nå, så må jeg ha overtidsbetaling for å være pastor her. Ja. Jeg tror du forstår litt av det. Så leser vi her vers 36 da, at Gehazi, han var ikke med på bønnemødet. Han kom inn da kampen var over. Denne Gehazi som vi leser om i det femte kapittel, vet du, som løp etter Naaman, husker du det? Som løp etter Naaman, fordi han ville ha festklenninger og verslig støtte til menigheten sin. Han ville ha statsstøtte. Han ville ha noen penger, noe som syrene hadde skaffet til veie. Det ville han ha. Og så ville han ha festklenninger, så han kunne skikke seg like med verden. Så han løp etter Naaman. Han hadde ikke den samme ånden som profeten hadde. Og dessverre så er det for mye av det. Så er det at Elisa, han gikk inn i nøden med direkte kontakt med det 34. verset. Han salva den syke, ikke med en stav og en salveduk. Uten å si at det er noe galt i det. Jeg sender ut salveduk og støtter stadig. Men han salver den døde med sitt eget legeme. Ser du det? Han legger seg langflad oppå den dødes legeme. Han satte seg inn altså i den døde situasjonen. Sånn som Paulus han sier, jeg gjør meg til ett med de menneskene som skal vinne. Jeg gjør meg til ett med de omskårne, da er jeg en omskårne. Med de uomskårne, så er jeg en uomskårne. For dem alle er jeg alt, for i alle deler å vinne noen. Jeg gjør meg til ett med situasjonen. Satte seg ikke der på en høy celestisk pedestall. Som en annen religiøst overhode. Og han gikk ned som Jesus, ned til tolv og syndere, gjorde seg tett med dem. Han åt det samme som dem, og drakk det samme som dem. Tenk det. Står jo det. Det skrekker og gru for mange. Så han satt seg inn i den døde situasjonen. Jeg har sett misjonærer, og jeg tror det var sist, jeg husker ikke hvor det var, ikke lenge siden, jeg nevnte sånn som Carly og Walter Olsen, der ute i Østafrika, der opp fra Mombasa, og opp gjennom kysten der, opp til Meru, hvordan de grunnla hundrevis og hundrevis av menigheter. De bodde den første tid i noen fattigste jordhytter. De hadde ingenting. Det var bare elendighet. Hadde ingenting. Nei. Men der bodde de, og der levde de, og nådde ut til mennesker. Største misjonærpar som Norge noen gang antagelig har hatt. Ja, pris til Herren. Så er det andre som lever som grever og bor som grever og konger. Men her ser vi at Elisa, han gav av sin varme. Hva fikk du igjen da, Elias, når du gav av din varme til like? Jeg fikk, som takk for det, så fikk jeg likes kulde inni meg. Ja, det er litt en tjeneste. Forlanger Herren det av sine tjenere, at de skal ta del i likets kulde, for at liket skal få deres varme. Ja, det ser sånn ut her. Men hvem var det som seiret til slutt? Var det likets kulde som gikk av med seieren, eller var det profetens varme? Det hender av og til at vi må stå i sånne konflikter, men så er det livets varme. Han ga seg ikke med at kroppen ble varm. Det var noe mer, det må bli noe mer enn at det får fyrt opp i denne gamle kåken. Det må bli noe at han holder varmen selv, at han får en varmegenerator i seg selv. Derfor så lå han og hørte etter.
Er det noe liv inni henne, eller er den varmen bare noe han låner av predikanten? Så lenge predikanten preker, så føler han seg veldig kristelig. Da kan han si amen og abba, men aldri når han er alene. Her er noe med det private kristelige, vet du. Jeg skal ikke komme inn på det heller her i form, da ville tiden bli med for langsom, han sier. Men han kjenner det at han må ha sin egen. Derfor så ligger han, og så plutselig hører han fyren. Han nøys 7 ganger. Da begynner det å bli herlig i møten, altså. Han nøys 7 ganger. 7, det er jo fullkomne. Han nøys ut alt som fantes av liklukt. Alt som minnte om det gamle, elendige, nedbrytende kreftene, de bare nøys han ut. Ja. Profeten han lar seg med øynene imot likets øyne. Hvis liket kunne se noe, så han sjelen på profeten, for menneskets sjel, det er jo i øynene, er det ikke det? Menneskets øyne er sjelens speil, er det ikke det så? På samme tid så kunne profeten, hvis han så inn i øynene på den fyren, bare se rett inn i det svarte svømmende mørket. Men han ville at mitt syn skal overføres til den fyren. Hans mørke skal ikke overføres til meg. Så la han hendene på den andres hender. Jeg vil overføre min arbeidskraft, min innsats, mitt virke. Det vil jeg overføre til ham. Og så la han sin munn imot likes munn, som en annen munn til munn i den tiden. Han la sin munn, akkurat som Gud, det første Gud gjorde for å få noe liv i denne steindøde Adam. Han var like steindød som en annen jordklump. Det første han gjorde, det var å legge munnen inn til å blåse liv inn i ham. Og her er det at profeten, han gjentar noe av det samme, er det ikke det han gjør? Så er det at han kjenner, nå kan jeg endelig få et sted som jeg kan hvile, for nå kan du, kjære unge broder, nå kan du gå og se og komme deg ut av profetens seng, så jeg kan få hvile litt. Men før det så kunne han altså ikke det. Ja, men kan du gå inn, kan Gud forlange at hans tjener skal gå inn i sånn en situasjon? Er ikke det for mye forlangt? Gå inn og ligge opp på liklukt og likkulle og livløshet og alt det skumle og triste som måtte følge med det. De advarte jo Jesus, hvis du skal holde noen møter for denne broren vår, eller Lazarus, så hold deg der ute. Ikke gå inn der inne, for han stinker. Jesus sa, jeg vil gå inn der hvor det stinker mest. Jeg vil gå inn der, det er noe av det som Herren forventer av en av de som følger han og skal være hans tjener. Ja da. Nødens mødre og nødens barn, de må møte nødens predikanter, noen som har nød, og så må de altså møte nådens Gud. Det er der det skjer noen ting. Pris til Herren. Elisa, her. Han ville ikke bo i et mausoleum. Ja, men kan du ikke bare legge der og få en madrass på siden av her, og ligge der og besi jeg like? Kan du ikke ligge anføtes? Elias var den type forkynnere som ikke kunne trives i å holde fellesmøte med døde. Han kunne ikke trives med å være her og bo i et mausoleum og ligge i et gravkapell. Nei, det er jo akkurat det. Derfor så kan du si, for å prøve å forhindre dette likelukten, så har du fått alle disse som kunne balsamere. Og du, verden hvor dyktige folk ble til å balsamere de døde. De kunne balsamere dem, så de skjulte døden. Når jeg tenker på Lenin som døde i 1924, han, det er 96 år siden jeg har sett gamle, gode Lenin. Han ligger der i sin kiste på Den røde plass. Ja, visst. Og han ser jo fullstendig levende ut. Det er jo så levende at du skulle tro at han levde. Men det er jo ikke Lenin. Du har navnet av at du lever, Lenin, men du er død. Ja. Russiske vitenskapsmenn.
har fisket opp de gamle metodene fra de egyptiske gravkammer, balsamistene, balsamørene. Og de har klart å få dette fantastiske. De kunne balsamere menigheten i Sardes, musikkvennene, sangvennene, pastorvennene, eldstebrødre. De kunne balsamere dem, så selv om de var døde, så så det ut som de levde. Men det er ikke det som er løsningen. Der må noen profeter til som kan se forskjellen på å balsamere liv inn i en menighet, og som kan få det gjennom overførelse av varme. Jeg ønsker ikke å være noen sånn balsameringspredikant som deler ut litt religiøs balsamerings, så det skal se ut som du er levende noen timer på søndag. Og langt ifra. Ja, men jeg varmes litt opp her i formiddag, Torken, når jeg sitter og hører på det. Og du der ute, hundrevis av mennesker som hører der ute i den store forsamlingen. Vi varmes litt opp av det du sier, Torken. Ja, men det er jo greit. Men når møtet er ferdig, er da varmen borte? Da varmes jo bare av det jeg sier. Har du ikke noe i deg selv? Det er det vi må sjekke. Sette temperaturmålene i deg selv. Ikke hvor mange grader holder terkelsen, men hvor mange grader er det igjen i deg når møtet er ferdig? Det er jo det det dreier seg om. Ja da, så Gehazi. Nå skal jeg si amen her, på tide. Men skal det lyde som Gehazi mislykkes, det på den måten som vi kan kalle det å mislykkes her i denne teksten. Men skal det være sånn som da de førte denne mannen i disse menighetene, som ikke kan overføre liv til liken i vår tid. Ja. Så er det noen her i dag som før oss i amen har mistet gløden og nøden, så har jeg lyst til å overføre denne forkynnelse deg. Er du blitt vant til å leve med like i senga? Så jeg håper at Herren har talt et ord til deg her i form da vi skal be sammen styrk. Styrk! Dem som er på vei til å dø. Halleluja. Det var min lille andakt her på søndag formiddag, på alle helgene hos deg. Alle dere helgene. Takk og lov og pris. Herre, jeg priser deg i dag. Herre, takk for at du vil formidle dette budskapet som ligger i denne teksten. To sørgende fortvila mødre, hver på sin måte, en bondfattig og en steinrik. Takk for du har noe til både fattig og rike. Du møter mennesker i nød. Og jeg priser deg for du gjør det i dag og der ute, de hundrevis og hundrevis som lytter. Herre, jeg ber bare for dem. Herre, mennesker som der ute er lider av koronasykdom. Der er noen som lytter som lider av korona. Jeg ber for dem. Jeg ber for de mange som ikke lider av korona, men de lider av skrekken for korona. Og jeg ber deg at du kommer til dem, du som kan løse fra angst og frykt. Ikke det at vi skal bli likegyldige, Herre, det vet vi jo. Men Herre, vi kan ikke bindes av en frykt som hindrer oss i å tjene deg. Jeg ber deg at du skal møte mennesker rundt omkring i dag. Jeg ber for dem i Jesu navn. Halleluja. Herre, at nøden og gløden, at vi må ikke bare satse overfladiske og tro, nå har vi gjort det, dette var dette. Men Herre, at vi kan gå så dypt inn i nøden, at det koster virkelig på vårt eget liv. Vi gir av vår varme og fordeler noe av kullen, men til syvende og siste, så kan vi fryde oss sammen med dem som står opp og sier, Herren, hans brakte liv til meg. Herren ga meg livet. Halleluja. Be for dem i Jesu navn. Amen. Vet du, jeg får et ord til en eller annen. Jeg får et ord til en eller annen. Jeg kunne kalle det et kunnskapsord, la meg kalle det et rema-ord. Jeg får et ord til en eller annen som lytter til meg nå, enten du er her på Ågetun, eller du er et annet sted, så er det et ord, et rema-ord. En hilsen fra Herren til deg. Der står at Jesus satte seg. Han var i Samaria-land. Jesus satte seg ved brønnen, trett etter reisen. Det er til deg, en eller annen. Og hva gjorde det?
den tröttheten öppna för miraklet. Hade Jesus varit trött så hade inte det miraklet skett. Men det är ett ord till dig som är så trött att du kan inte resa dig. Det kan öppna som för Jesus där kom en samaritansk kvinna. Hade Jesus varit viril och pigg som de andra och gått med dem in, men där kom en trötthet över ham som gjorde att den tröttheten ledde ham samman med behovets barn. Ta emot det, det är ett ord till en eller annan. Jesu namn. Tack ska du ha.